En viss lettelse å spore i første omgangen i Tromsø. SBR-keeperen stenger buret. EM-klare islendinger kommer ikke inn i kampen. Rekontring imot! Men der også Kari Over Grisbø, storspiller nå. Norge dominerer totalt. Stine Bredal Oftedal den store overraskelsen i EM-troppen. 19-åringen markerer seg slik i landslagsdebuten. Ja, da så kom debutantskåringen til Stine Bredal Oftedal. Norge løper fra sjanseløse islendinger også i andre omgang. Saga-jentene knuses 35-14.